svømmeføtter. Denne forskjellen i tetthet gir også noen andre fundamentale karakteristikker. En av disse er vekt. Med volym som er likt, betyr større tetthet også større vekt. I tillegg til vekt gir også den økte tettheten av vann andre effekter. Se for deg at du løper over en eng og så vader i vann. Ettersom du vader dypere, blir gangen vanskeligere og vanskeligere inntil du kommer til punktet hvor den eneste måten fremover er ved å svømme. Hvorfor skjer dette? Når du løper gjennom luft, må du overkomme motstanden denne gassen gir fremgangen din. I praksis må du tvinge deg gjennom luftmolekylene i veien din. I vann er antallet molekyler du må flytte betraktelig større. Dette betyr at for å reise den samme avstanden, er kraften som trengs mye større i vann enn i luft. På et visst punkt er den enkleste måten å bevege seg gjennom vannet på å svømme. På denne måten gir du en redusert kryssseksjon i forhold til når du er i en stående posisjon, og det er derfor enklere å skyve deg gjennom vannmolekylene. Hjelmdykkere gikk på havbunnen, og i århundrer var dette måten mennesket utforsket undervannsverdenen. Svømmeføtter er en essensiell del av dykkerutstyret, og ble faktisk bare oppfunnet for noen tiår siden. I dag er det forskjellige typer svømmeføtter på markedet, ofte med forskjellige karakteristikker og egenskaper. Svømmeføtter er bygd opp av to hoveddeler, bladet som har oppgaven å flytte vannet, og fotlommen som kan enten være lukket eller åpen. Svømmeføtter med stive blader skaper større fremdrift, men de krever også sterkere benmuskler, eller så er det en større fare for å få krampe. Lukkede eller full fot svømmeføtter er mer effektive, og av denne grunn er de foretrukket av fridykkere. Dykkersko må brukes med åpne, helstropp svømmeføtter. Disse skoene har en stiv såle og er også behagelige for gåing selv over terreng. Og derfor foretrekker dykkere som regel denne typen svømmeføtter. Forskjellige løsninger har blitt studert for å gjøre justering, påkledning og fjerning av helstroppsvømmeføtter lettere. Du bør alltid bruke finner som er behagelige til din fotform, og fotlommen bør sitte tett på foten, men ikke for stramt.